I oppgave D så står det: Hva blir overskuddet hvis hun oppnår høyest salgsinntekt? Overskuddet blir lønn til Helga. Hva blir timelønna når hun i tillegg til syingen må bruke 30 arbeidstimer på selve utstillingen? Her er det mange momenter, og her må vi holde tunga rett i munnen. For det første, eller det vi fant ut i oppgave C, eller nå spørsmål 1 i D, det var hva er den høyeste salgsinntekten. Og det fant vi ut var 40 000 kroner. Og vi må da ta med at overskuddet, det blir jo da det hun tjener, minus de materialutgiftene hun har hatt. Og da må vi jo basere det materialutgiftene på hvor mye stoff hun har brukt, da. Og når hun produserte 10 kjoler og 20 skjørt, det var det vi fant ut var den optimale kombinasjonen, så 10 kjoler, da er det 200 ganger 2,5 ganger 10, for det er pris for silke og hvor mye hun trenger per kjole. Og det samme for skjørtene. 125 ganger 2 meter per skjørt ganger antall skjørt 20. Og det blir til sammen 10 000 kroner. Så overskuddet blir 30 000. Så brukte hun på sying 4 timer ganger 10, fordi hun brukte 4 timer per kjole. Og hun sydde 10 kjoler, så 40 timer der. Så brukte hun 1 time per skjørt og lagde 20 skjørt. Da blir det 20 timer der. 40 pluss 20 er 60, så hun brukte 60 timer på jobben. Og i tillegg så brukte hun 30 timer på utstillingen, og da brukte hun til sammen 90 timer. Hun har da et overskudd på 30 000 og brukt totalt 90 timer. Og timelønna blir da 30 000 delt på 90, som er 333 kroner.